varken militæret eller bil, varken dem som vedrører nye fly til vårt nationale luftforsvar, eller tilstandsrapporter vedrørende omgruppering av kulturelle fakteforsvar. Her spør jeg igjen. Denne tilstandsrapporten er et detrimental torpedo som skal senke et hvert håp om en regningsvarende istandsetting. Den er et evakueringsvarsel og et dårlig instruert bestillingsverk med direktør Ekoff i tilkjempet kjølig ro i en slags rolle som kaptein som i samme øyeblikk han inntar sin ro. Ikke kan annet enn å forlate den, og det med mann og hus. Verre og verre, avskillig nærmere et oppbyggingsobjekt enn en velfundamentert institusjon med historisk sus, alt fra 1881, en ung og lovende nasjonsgalleri, og et av landets vakreste teglsteinsbyggverk, som blant annet har mottatt Haugens diplom for fremragende arkitektur. Er det dette du skal flytte fra kirken? Er det dette du skal la FRP på omilrede? Til spa-hotell for finansflyktninger fra AIG? Eller må vi slå ring om nasjonalvalget?